Ja, du er fra Vadsø her, han er så fløy, han skulle absolutt fly fra Vadsø til Lakselv. Så sa jeg det greit, og fløy det lille stykket, sier han, det vannet har jeg fisket i, det vannet har jeg fisket i. Altså, vannet og alt det der det skal være. Så det er en utrolig effekt det at folk får fly i hjemmeområdet sitt. Det som har gjort meg interessert i det her, fly, det er jo for det første det grunnleggende at jeg alltid har vært interessert i alt som har med teknologi å gjøre. Og innenfor mange fagområder. Men i særdeleshet fly. Jeg har jo flytt flysimulator fra de første flysimulatorene kom faktisk. En grønn svart skjerm med en gammel F-16 og kunne sitte timesvis med det. Man skal jo innrømme og man skal være glad at man har en gutt og et barn i seg inne i sinne. Og for meg da, så er jo dette en sånn greie som har ført meg hele livet med flyinteressen. Så det at jeg kan sitte her og fly disse simulatorene og lære alle teknologien som er rundt, det synes jeg er utrolig artig. Det som er det kule med det her, det er jo at det er et ordentlig fly. Altså det er full motion simulator, det sier at det er full bevegelse i det. Så når du flyr over saltstrømmen, eller saltet her og setter turbulens, så rester det. Og setter du på full storm, så rester det full storm. Det er vanskelig å si hvor mange timer jeg har flydd her siden de kom. Vi åpnet 8. juni, vi hadde åpent hver eneste dag siden da. Men det er 50-60 timer kanskje. Så jeg synes det her er artig. Jeg sitter jo her og flyr selv på kveldstid, og er jo bestemt for at ingen skal bli bedre enn meg å fly de simulatorene. Så her sitter jeg jo da på første feriedag i jula. Da er vi nede. Nå må jeg rulle bort til terminalbygget, så det er ikke vits å bremse.